Vent da, jeg tror jeg må filme sånn. Ok, nå står jeg på do på Splay fordi at jeg er så pussy at jeg tør ikke å filme. Til at jeg tør ikke å filme videoer foran folk. Jeg blir så klein, i hvert fall når det er sånn. I den vloggen her så kommer dere til å se det lille jeg fikk filmet fra London-turen, som er sånn 3 uker for sent. Først så skal jeg i hvert fall si til dere at Sunsilk, det her er i samarbeid med Sunsilk, som har laget seg en ny, eller de har laget seg en YouTube-kanal som heter Sense. Og i dag så har det kommet ut video hvor jeg gjør noe spennende på den kanalen, som er et lite hint. Det ble veldig feil. Litt sånn comfort-minded og ASMR. Så da kan dere tenke dere, hva kommer det her til å bli? Så gjerne sjekk ut den videoen. Jeg er veldig fornøyd med den. Den er altså sprek og fancy. Og gjerne liksom gå inn på Sense sin kanal og abonner, for det kommer sykt... Oi. Det kommer sykt mye fett der fremover. Og jeg har vært på en hyttetur og filmet, så gleder dere til det. Det kommer liksom en serie der, og det kommer videoer der fra mange av deres favoritt-youtubere. Og nei, det her blir veldig, veldig, veldig gøy. Så, da tenker jeg egentlig, further ado, let's go on with the video, and watch London og litt annen shit. Og se på piercingen min, er det ikke søtt? Jeg har ikke sagt noe i den vloggen her. Hei, jeg kan den første! Så vi er jo i London da, hvis ikke dere fikk med dere det. Og nå er vi på YouTube Headquarter, hva er det for? I London, YouTube sitt hovedkontor. Og det er full pupp i bakgrunnen her. Oi, jævlig. Halloi. Det er ikke noe halloi for dette. Er ikke noe halloi. Og jeg skjelver, jeg drikker koffein. Halloi. Halloi igjen. Det er den verste vloggeren i verden. Her skjer det greier. Hva skjønner vi er YouTuber, altså? Det er ikke vanlig med sånne. Sjekk her, jeg sminker dem! Herregud! Nei, det er ikke. Så man kan seriøst ordne seg her til YouTuber. Å, herregud! Eller, nå er det full pup. Day 2, nei, 3. Nå så hadde vi tenkt til å dra ut da, og shoppe litt mer, du vet, big spender, big idiot. Men så vi at det høljregnet ute. Jeg kan tenke at jeg kan vise dere hva jeg har på meg, for det er jo spenstig, ikke sant? Det var litt sånn, fuck, hva skal jeg ha på meg? Som jeg alltid er. Jeg har på den her, genser fra Better Goods. Dette smykket er fra Brandy Melville, tror jeg. Og en turtleneck, bare under. Skinnbukser fra Misguided. Ikke stramme jævler. Og det er de. Og så denne jakka fra Bershka. Sånn jakke som alle har. Og så bare sånn, yes, livet. Og så ser jeg, da hører det regner. Nå regner det ikke så fælt, men jeg tror det er sånn der at det bare sprutregner, og så stopper det, og så sprutregner, og så stopper det. Så, hvis vi er heldige, så kommer det her til å gå jækla bra. Så vi skal innom noe sminke.
sminkegreier i dag. Sara skal kjøpe en bukse som jeg vurderer å bare kjøpe jeg også. Den var jævlig fet. Så i kveld så skal vi noe annet fett. Herregud, jeg er den verste vloggeren. Jeg har nesten ikke blogget en dritt her, men jeg er sånn der. Jeg samler alt igjen, og så er jeg sånn. Drikke litt i kveld, tror jeg. Og så Barten begynner å komme tilbake. Henriette, du må ta den neste gang jeg skal ta vipper. Det her er uakseptabelt. I'm turning it your man, det er sånn her, ok? Vi kan se på jentene her, da. Nei, jeg skjønner ikke hva hun sier i gang. Nei, jeg skjønner ikke hva hun sier i gang. Ja, men det er sånn av og på sprutregn, hvis dere skjønner hva jeg mener. Jeg vet ikke hva folk skulle gjøre med dansen. Ja, det er ikke sant. Du danser der. Men jeg kan være med på den, ikke? Vi har aldri vært mer klare for mat. Vi er på Chipotle. Og Amalie har sterke følelser overfor denne dansen her. Du prater på meg. Du kan bare ta over vloggen. Jeg tar det over vloggen. Vi sitter nå og spiser, and it's fucking amazing. Jeg har aldri smakt det før engang. Har du ikke? Nei! Det var det beste i hele verden. Det var så digg! Jeg elsker det. Og så har de fattet med en dag i koreaner. Nei! What the fuck? So this is gonna be the best day ever. I just feel it. Oh my god. Oi, jeg syklet, så gira var jeg. En siste gang. Ok, nå sitter vi på Chipotle. Hvordan var det? Det er noe. Altså, jeg spiste det her. Jeg har endret bakgrunnen min etter 4 år med grønne. Så har jeg endelig. Det er sånn det skal være. Amalie og 2 menn i bakgrunnen. Det er akkurat sånn det skal være. Veldig glad. Du har talt til meg med veldig mye slåssing og sånt. Ja. Noen ganger så må man bare... Og så nå så skal vi... Vi tok igjen... Nå skal vi spise mat. Jeg skal bestille lobster roll. Og det var det jeg spiste sist når jeg var her i London med Sims. Og da spiste jeg her med Vilma og Emil Lundqvist. Og jeg skal putte Nis. Det var ikke så jævlig godt, så... Jeg gleder meg så jævlig. Got him nodding along. Maybe she'll save the world for me. Maybe she'll right my wrongs if I'm coming on too strong. Så, som dere kanskje skjønner, så er jeg hjemme fra London. 3 uker etter, snart en måned etter jeg var i London. Ja, den vloggen her ble bare så rev. Jeg er så misfornøyd med den. Og jeg hadde egentlig tenkt å komme hjem, lage haul og vise hva jeg hadde kjøpt og sånn og sånn og sånn. Men så bare ble det ikke tid til det, og jeg var så sliten. Og så bare var det rett på igjen uka etter med innspilling hele uka, og da... ble det bare sånn. Men jeg håper hvertfall dere likte det jeg filmet. Jeg vet ikke om det ble så bra, eller om dere i det hele tatt likte det, men jeg håper dere likte det jeg lagde. Jeg ble egentlig litt skuffet fordi at jeg hadde så store forhåpninger til den vloggen, at jeg skulle lage den beste vloggen i hele verden, og liksom verden skulle være perfekt, men det ble ikke sånn. Jeg ble skuffet fordi jeg hadde gledet meg sykt til å lage reiseblogg og sånt, men så er det så mye som skjer, som jeg har lyst til å oppleve, og da glemmer jeg filmen, og det skjer uansett hva jeg driver med. Så glemmer jeg filmen fordi jeg har det så gøy til vanlig, liksom. Ser litt ut som en skjev gutt nå, men det er jo sånn jeg lever, så. Er litt sånn, for den jakka her er fra Bershka. Det er alle dere som har lurt på det. Og så er det den buksa jeg har på meg nå, er også fra Bershka. Men i Notting Hill så vet jeg at det er masse bra vintagebutikker. Det er hvertfall et godt tips. Jeg har vært i London nå 4 ganger på 3 år. Stor anbefaling er å dra innom Burgers & Lobster. Fy faen, for et fucking sted å spise, altså. Dritgodt. Men jeg hadde i hvert fall sykt hyggelig med jentene, og jeg vet at det er mange som har kommentert, det kan jeg ta opp da, men det er mange som har kommentert og sendt meg meldinger når de har sett vloggen til for eksempel Victoria Skau eller Sandra. Men da var det liksom reagert på at jeg virket så sur, og det virket ikke som jeg hadde det noe bra. Men det er fordi at jeg, som sagt tidligere, er introvert, som betyr at når jeg er med masse mennesker, så får jeg ikke energi, jeg blir sliten. Og derfor, når vi kom hjem etter en lang dag på gått rundt i London, så måtte jeg bare ta meg liksom en halvtime, time på telefonen og bare slappe av. Og det var derfor jeg også ikke var så mye med, når vi var hjemme da, det var derfor jeg ikke var så mye med
på liksom alle de tingene de gjorde, eller vi gjorde på leiligheten vi hadde leid. Fordi da brukte jeg tida til å slappe av litt. Og det er bare sånn jeg fungerer. Jeg har selvfølgelig ikke lyst til å være sånn, at jeg blir sliten og sånt fort. Men det er bare sånn jeg er, og spesielt med masse mennesker, og det er en haug med masse personligheter, og jeg elsker det alle. Det er ikke noe sånt, men det er liksom, jeg er den som kanskje blir mest sliten da, og trenger å slappe av. Og jeg skulle ønske jeg bare kunne skru det av, bare kjøre på liksom, men det går ikke. Jeg er sånn. Og jeg vil også bare si det at å være introvert, det betyr ikke at jeg ikke liker å være med mennesker, og det betyr ikke det at jeg liker best å være alene. Det betyr ikke at jeg ikke kan være utadvendt, og det betyr ikke at jeg hater folk. Bare sånn at det er sagt, for det er veldig mange som tror at når jeg sier eller forklarer at ja, jeg er introvert liksom, da er det mange som tror at jeg er alt det jeg sa nå. Men det er absolutt ikke sant. Man kan være introvert og utadvendt samtidig. Hva er det som skjer med de greiene her liksom? Ja, man kan være utadvendt og introvert samtidig, og det har ikke noen sammenheng egentlig. Selvfølgelig så er jeg genert, og jeg er ikke så veldig utadvendt. Men jeg ville bare få det ut av veien at man er introvert har ikke en dritt med hvordan du er, eller hvordan du liker folk eller ikke, eller om du liker best å være alene eller ikke. Jeg personlig, det kommer helt an på liksom, jeg kan elske å være med mennesker i en uke liksom, bare være masse med mennesker og ha det kjempebra, mens en annen uke så koser jeg meg skikkelig alene. Greia er bare det at jeg trenger liksom, jeg er veldig sliten da, når jeg kommer hjem fra Oslo og har jobbet mye, så er jeg veldig sliten, og da trenger jeg bare et par dager på å være alene og slappe litt av, og det er helt greit. Det er bare sånn jeg er, og så til dere som eventuelt har lurt, så har jeg det veldig bra. Jeg har faktisk ikke hatt det så bra som jeg har det nå på lenge, og det er sykt deilig etter en veldig sånn tøff og tung periode i 2018 og deler av 2019, så er det veldig deilig å bare føle at man elsker seg selv og har det så bra. Og bare, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det en gang, det er bare som at jeg har på en måte blitt forelsket i meg selv og greier å liksom ha det bra med meg selv. At jeg ikke trenger masse mennesker og ting for å føle meg bra. Bare sånn at dere vet, jeg har det kjempebra. Jeg er bare ikke helt ekstrovert person. Jeg er ikke en person som er sånn livlig og koko, holdt jeg på å si, og bare 100% hele tiden. Det er ikke meg. Jeg er veldig sånn chill, relaxed og bare sånn, ja. Og jeg kan også være koko, jeg kan også være i 100 jeg også. Men for det meste så er jeg en veldig chill person som bare tar alt veldig chill, egentlig. Jeg har det bra til alle som lurer, som sagt, og det er ikke noe galt med meg. Og det er ikke det at jeg var sur, eller at jeg var sånn og sånn og sånn. Det er bare fordi jeg ble sliten. Og da når jeg sitter på telefonen og er helt nedi den og prøver liksom å slappe av og få hjernen min til å bare ta det litt lugnt, så kobler jeg helt ut. Så jeg håper i hvert fall at dere likte vloggen, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi en thumbs up. Og ja, det er vel egentlig det jeg vil si. Så da snakkes vi i min neste video. Ha det bra.